Hva synes du om årets fredsprisvinner? Jeg synes dette er en fantastisk prisvinner. Og så tenker jeg jo at det denne prisen gjør er jo å sette søkelys både på hans rolle når det gjelder fredsavtale med Eritrea, hans rolle bredere i regionen, og så legger Nobelkomiteen vekt på en tredje ting i begrunnelsen for prisen som jeg synes er spesielt viktig. Og det er jo sammenhengen mellom det å oppnå fredsavtaler med naboer og ønske fred, og interne ting som demokrati, slippe løs fanger som har sittet i fengsel i mange år, åpne opp for ytringsfrihet og så videre. Sammenhengen mellom demokrati og fred er viktig, og det understreker Nobelkomiteen. Noen har jo vært litt kritiske og mener at prisen kommer litt for tidlig i fredsprosessen. Hva tenker du om det? De oppgir komiteen i begrunnelsen at fredsavtalen med Eritrea er en bakgrunn for prisen. Det samme er Abiys rolle i regionen som fredsmegler. Og det tredje er akkurat dette som jeg akkurat sa med liberalisering og reformer internt. Og en vilje og ambisjon om å innføre demokrati med frie valg neste år. Og så tenker jeg jo at de som sier at dette kommer for tidlig, de tenker vel da spesielt på at det er en del uro og konflikter og spenninger i Etiopia. De tror jeg alle land egentlig har oppdaget og opplevd, som har begynt å løfte liksom for mer åpen, løfte lokka i kjelen på en måte, liberalisere, åpne opp for demokrati og ytringsfrihet. Da kommer jo, i det øyeblikket du slipper flere stemmer frem, så kommer jo også uenighetene frem, og dermed potensielt også konflikter og spenninger. Så at det koker litt i en overgangsperiode, det tror jeg ikke vi skal være veldig overrasket over. Hva kan Nobels fredssenter tilby publikum de neste dagene? Vi åpner utstilling om Abiy og Etiopia 12. desember, så det gleder vi oss veldig til. Den utstillingen har vi kalt Etiopia ved et veiskille. Og det sier jo egentlig alt. Abiy åpner opp. Det betyr i praksis at her er det potensielt en vei fremover med demokrati, fremgang, jevnere og mer rettferdig fordeling av ressursene og så videre, og økt dialog. Men det er klart det er også en sjanse for økte konflikter, og det er en risiko som ligger der i bånd samtidig, og hva Abiy nå gjør fremover blir veldig viktig for sluttresultatet. Hva blir høydepunktet for deg under Nobeldagene? Nei, det er to høydepunkt. Det ene er åpningen hos oss selvfølgelig, hvor fredsprisvinneren kommer selv. Og det andre er faktisk prisvinnerens forelesning i rådhuset i morgen. Det synes jeg alltid er både ekstremt interessant og fantastisk spennende. I år deles jo Nobels fredspris ut for 100. gang. På hvilken måte tror du fredsprisen har vært med på å hjelpe fredsprosesser rundt om i verden? Fredsprisen har satt søkelys på de viktige faktorene for fred, mener jeg. Identifisert en rekke metoder og betydning av både dialog, bærekraft, rettferdig fordeling, kvinners rolle, som har satt spor etter seg, både for fredsbygging generelt og prisen, og for konflikthåndtering på lokalt plan i mange land. Hvem er din favoritt fredsprisvinner? Og det er nesten umulig å la være å svare Mandela på. Jeg traff Mandela flere ganger selv, og mitt andre hjemland er Sør-Afrika, så det er klart at den prisen betydde spesielt mye for meg. Men så må jeg jo også understreke den prisen som ble gitt for kvinners rolle i fredsarbeid og konflikthåndtering.
Og det er dessverre altfor få kvinner i det totale bildet som har fått prisen, samtidig som vi vet at kvinners rolle er kritisk viktig for å skape bærekraft rundt fredsbygging. Så det var også en viktig pris for meg. Hva førte deg til direktørjobben på Fredssenteret? Det var nok et ønske om å bidra til en institusjon som på mange måter har både identifisert hvilke variabler som er viktige for fredsbygging, og som bidrar til mer fredsbevissthet og generelt, og bevissthet om betydningen av fred og fredsarbeid. Det er ganske kult, synes jeg, i en verden hvor vi synes vi ser mye sånn krigshissing og sinne og raseri og polarisering, så er det veldig kult at det er en pris som allikevel er kanskje etter OL den merkevaren som flest mennesker kjenner til i verden. Fredsprisen er godt kjent. Fredsprisen har høy verdi, og all verdens søkelys settes nå på Oslo og Norge for å høre forelesningen, foredraget til prisvinneren i morgen. Det samme er det jo når prisen kunngjøres hvert år. Da vendes også all verdens søkelys på Norge og Oslo. Og jeg tenker det er ganske kult at det er en fredspris som får så mye fokus, og dermed fredssaken. Du skal jo over i en ny jobb nå på nyåret. Hva tror du at du kommer til å savne mest med jobben på Fredssenteret? Og jeg kommer definitivt til å savne kollegaene mine mest. Og så er det klart at jeg har jo truffet veldig mange fantastiske mennesker som har gjort stort inntrykk på meg i løpet av disse årene. Fredsprisvinnere, statsledere, politikere som faktisk gjør en jobb med å skape en forskjell, og det er klart det kommer jeg jo til å savne. Hva er du mest stolt over å ha fått til med jobben på Fredssenteret? Jeg er mest stolt av at vi har klart å videreføre Fredssenteret som en kjempebra institusjon som viser fantastiske utstillinger, men vi har også løftet arrangementer og synlighet og mer aktivitet på senteret, som gjør at flere kjenner til senteret nå. Kanskje enn før, håper jeg.